do you go to meet your target audience, or do you just think back to when you were that age yourself? Ja, jeg gjorde en research-veiv på et av stykkene, og det er lenge siden nå. Et av de første stykkene jeg skrev for ungdom. Det var en meget interessant opplevelse. Det var å sitte på en ungdomsskole 2 fulle dager og følge undervisningen som elev, og ikke gå på lærerværelset i friminuttene, men å henge ute med elevene. Og ha prøver, og hadde matteprøve og gjorde det riktig dårlig, for eksempel. Yeah, Michael. Yes, I actually for one of my plays, I took my research and I at to an elementary, middle school, sorry, and I attended it as a student with the students. I did intermissions with them. I did a math test, which admittedly went pretty badly, but I did experience it as a kid. I never approached the teachers. I never went to the teachers' quarters. Never had lunch with the teachers. I attended it as a student for the research. Og det var da jeg egentlig hadde denne voldsomme opplevelsen av ufrihet og virkelig som et fengsel, mens den frihetslengselen var veldig sterk. Så det Jeg kan ikke helt si hvordan, men det preget veldig det jeg har gjort etterpå for ungdom. And that's when I discovered or had this sensation of the jail versus freedom setting that I was explaining about earlier, where they have this this lust for freedom, yet they have this enclosure of their daily life and their identity and their search. And it was a powerful experience. Nei, jeg er jo også opptatt av å ha referansegruppe inne og snakke med det kommende publikummet før det har premiere. Det har vi alltid hatt egentlig på nesten alt jeg har gjort. And it's obviously also important to have interactions with the target audience and the to-be audience before they actually become the audience. We have reference groups. That's also part of the work. You've worked, as you said, a lot with the bigger institutions, and also a little bit with the independent scene. Do you find any difference in how they approach work for young audiences in the institutions and the independent scene? Altså, det er vanskelig å si noe generelt, synes jeg, fordi at hver produksjon er liksom sin egen verden, og alt avhenger av de personlige møtene mellom de som jobber med. Det er klart, det sier seg selv, på et institusjonsteater så er det veldig faste rammer som du jobber innenfor, og du følger et mønster hvor du skal levere sånn da og sånn da. Hierarkiet er jo veldig sterkt i teatret, så selv om man går utenom hierarkiet, så ligger jo det der i bånn, så man har noen spilleregler å forholde seg til. It's hard to answer this in general terms because it's more about the personal interactions or the one-on-one meetings. But there are some givens. Say when you work for an institutional theater, there's a hierarchy. There are deadlines. There's a whole set of teams. A lot of these things you wouldn't find in the independent world. But once again, it's more about the one-on-one, the personal connection. Men jeg opplever jo også at jeg jobber for eksempel med et prosjekt akkurat nå, hvor vi utvikler materialet over lang tid, og at prøvetiden er spredt over et helt år. Right now I'm working on a project where we've divided up the rehearsal time, so it's spread out over an entire year. Og dette er også et institusjonsteater, sånn at de lærer jo av det frie livet, de òg. And this is at an institutional theater, so they're learning from the freelance artists from us. What about your experience working abroad or working internationally? You've been part of a project which is called the Platform Project in Germany. Can you tell us about that? Ja, Platform 11 Plus heter det. Det drevet fra Tyskland. Et stort EU-prosjekt som gikk over 4 år. Som dreide seg om å utvikle tekster for
aldersgruppen 11 og oppover til 16-17. Og det var 13 land som deltok i dette, altså teatret fra 13 land. Et veldig stort prosjekt, og da var det sånn at den første stykket man skrev, unnskyld, nå skal du få oversett i mellomtiden. Yes, the 11 plus platform is a project run from Germany. It's a big EU project. It involves a multitude of countries and playwrights and different artists. Og det første delen av prosjektet bestod av å lage en nasjonal forestilling. Hvert land laget en forestilling i sitt land. Mens den neste delen av prosjektet var to og to land samarbeidet, og da samarbeidet jeg med Tyskland. So part one of the project was for each of the nations involved to devise a national piece. And then part two was a collaboration between two and two countries. And my collaboration country at that time was Germany. Og den siste delen av prosjektet så skulle vi, var det fire og fire land som skulle samarbeide om hver sin lille forestilling som da ble satt sammen til et hele. And the last part of the project, four and four nations or countries collaborated, and these pieces were then put together to one whole to play. Det har vært en fantastisk mulighet å jobbe med, treffe kolleger i andre land og jobbe med teaterfolk fra hele Europa. Det har vært bare en stor opplevelse og en utrolig fin mulighet. It's been a great opportunity to meet and work with colleagues, theater people from all over Europe, all different countries, and it was a great experience. Did you learn anything in particular? Was there any insight you felt you gained from that process? Ja, mange ting. Jeg er veldig glad for de to stykkene jeg fikk skrive i det prosjektet. Det var en ånd over hele prosjektet som var veldig generøs. Sånn at, og alle ytte sitt beste, vil jeg si. Yes, I'm very happy about the two plays that I got to write as part of the project. And there was, I experienced a great spirit of generosity throughout the entire project. So I'm very grateful for having been part of that, sorry. Men det er klart at man utvider horisonten og lærer mye om hvordan de andre landene jobber, og dette var jo under en tid da, altså på, fra 2009, eller hva det var, jo, 2008-2009 og fremover, i en tid da det var økonomisk krise i Europa, og hvordan man merket det veldig sterkt på kulturbudsjettene, sånn at fikk det ganske tett på livet også. Of course, you expand your horizons and you learn a lot about how other colleagues and people in your field work in different countries. And this was in a time in Europe, 2008, 2009, when the financial crisis was approaching, when you could feel the cuts in the cultural budgets. So you really, through the project, felt that on your body and in your project.